Nei. Men det er litt morsomt å filme når noen er foran. Ja, men jeg er ikke noe god til dette. Det er jævla dumt du gjorde her når du kjørte nedover. Ikke sett deg ned. Du er mye raskere på å flytte balansen. Så med en gang du satt deg ned, så begynte du å ringe deg. Ja, det klarer jeg det. Starten er det. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg får vondt i armen om dagen. Nå er jo den sykkelen der stiv da, i forhold til denne her. Nei, jeg har knøtt med takk ned til kjøttet. Ja. Jeg sto akkurat og kledde på meg, så sa jeg du snakket ut. Jeg tok på meg hjelmen, så tenkte jeg, oi sånn, skal han prøve å snike seg rundt da? Det var så jævlig på MX-en nå, så var det masse idioter på ATV-en, og da ga det ikke. Ja. Synes jeg ikke kjører fort i dag?
der under til etterpåten. Ja. Er det André, eller? Hæ? Det er en som dreit seg, synes jeg. Ja, det er klart, jeg får ødelegge for den andre. Men det var bare et kull. Ja. Det er klart, de har en såpass lite åttetall, men de kjører over hele banen her. Jo, nei, kjører ikke. Hæ? Nå må du kjøre åttetall over hele banen her. Åttetall, så kjører åttetall, ja.